Hallo? Hei! Kan du se meg nå? Hei! Jeg hører deg. Hallois! Kan du høre meg også? Så jeg måtte bare restarte hele Mac-en min her. Det var litt sånn... Ja. Kaos. Ja, det bra det. Jeg trodde... Er du ikke på Olip? Nei, nå jeg hjemme. Ja. Alright. Men du har... Har du kanskje mulighet til å synge en greie da? Men, eller hvordan var det? Da må jeg kompe deg da, kanskje. ja. Du ja. Kan jo prøve det, altså. Jeg tror det litt sånn... Jeg tror det vanskelig å få til sånn... Jeg tror det lag. Mm. Så det kan bli litt vrient, tror jeg. Men sånn det jo. Men hva tenkte du på at jeg skulle synge for noe? Bare liksom... Nei, bare sånn... Ja, det du har lyst til, og litt sånn der... Ja, bare noe du holder på med nå da, kanskje. Eller noe musikk du har laget nå. Ja, det var egentlig bare det. Kult. Men du, fordi du lager mye musikk hele tiden, gjør du ikke det? Jo, jo. Det det som skjer. Ja. Har du vært i studio I dag, eller? Nei. Nei. Ikke I dag. Jeg holder på med en sånn... Ja. Eller I dag har jeg bare gått en liten tur. Ja. Og så ja. Holder jeg på med sånn eller jeg skal levere, jeg går på PPU også, så jeg skal levere en sånn okay. didaktikkoppgave som jeg ikke har skrevet. jeg fant den her. Det jo ja. Magnus på trommer. Ja. Nydelig trommer. På gitar. Torbjørn. Bård. Bård Helgerud på gitar. Og Rodrigo vi lagret på basse. Mm. Hører du det her greit? Ja, absolutt. Det deg da på sang, sant? Hva sa du? Da så det du som synger. Ja, det meg på sang. Det en kul... Du har en del greier på YouTube. Jeg jo veldig sånn YouTube-frelst om dagen. Det... Så bra! Du har vært ganske aktiv, egentlig, og frontet deg selv. Det kult. Ja, og det må folk sjekke ut på on their own spare time når de har tid til å sjekke sånne ting. Ja. Som noen har. Men du kanskje litt sånn busy. Eller hva, kan du si litt hvem du og hva du jobber med? Ja, kan jeg bare spørre om en sånn lydteknisk ting? Fordi nå kommer jo lyden ut av Mac-en. Som du sier, så ja. Går den inn her. Går det til å ødelegge lydopptaket, eller det liksom etterfett? Det mye bedre enn det. Du har veldig bra lyd hvis du har mic. Nei, men den tar opp deg også, tenkte jeg på. Tar den opp meg også, ja. Ja, eller fordi lyden på kommer rett ut fra Mac-en, på Zoom. Åja. Ja, nei, ja, helt fin lyd. Jeg hører deg, hører musikken, hører meg. Det ikke sånn... Dolby Vision kino-lyd, men det jo helt ok, på en måte. Ja, men så lenge det greit. Så. Ja, jeg kan ta og høre på det etterpå, det ikke sikkert det bra nok. Men det kommer jo an på. Ja. Nå fikk jeg ordnet det. Nei, jeg tenkte bare på opptaket du skulle få av meg, om det var... Ja. Ja men nei. Nå har jeg lyd av deg inn her også, så da det bra. Åja. Jeg hadde deg liksom på speakers på Mac-en. Ja. Så det skjønner du? Skjønner. Men dette sånn jeg har gjort det frem til nå, men det kan hende hvis du har et lydopptak av deg og meg nå, som bedre enn deg. Ja, for du tar opp. Ja, nå tok jeg deg. Nå du her, liksom. Og så har jeg lydopptaket mitt av bare meg, da. Oi. Jeg vet ikke. Det bare som vi har gjort når vi har laget radio... Ok. Vi har laget litt radio, så har vi gjort det. Så. Fett. Den gøy. Men kan du få mine fans da, som ikke kjenner deg? ja. Som ikke så sånn supermange. Men har du lyst til å... Fortelle litt om det. Hvem du og hva du jobber med. Og sånn. Liis Live Foyn Friis, liksom. Artist. Ja, kult. Jeg heter Foyn Friis, og
har jobbet med musik I en del år og studert I først I Tromsø og så I Danmark og så litt I Stockholm og så litt I Oslo og studerte på rytmisk og jazzlinje og så har jeg hatt ja ut første plata min for 10 år siden nå ja så nå jeg sånn 10 års jubileum som plateartist I år wow ja jeg elsker jo jeg elsker den plata her kult den så bra den hører jeg på ganske ofte og den solgte jeg også når den kom på Barias og jeg du jobbet der jeg jobbet der ja på Barias så gøy mm. da visste jo ikke jeg hvem du var og så fikk jeg liksom et forhold til deg gjennom musikken egentlig uten å snakke med deg først og så gøy det her visste jo ikke jeg at du Jeg digger den plata på en måte. Det var så bra. Ja, jeg fan. Fett, fett. Så kult. Men du har jo gitt ut sykt mye da, så det jo helt rått egentlig. Ja. Så har du lyst til å si litt hva du jobber med nå liksom? Eller? Ja, nå vil jeg jobbe med en plate som jeg har innspilt med, eller jobber med. Jeg jobber med å få miksa ferdig, sånn at den snart en plate med Trygve Fiske, Thomas Thorstrup, Erik Nylander og Hayden Powell. Vi innspilte en plate på Propeller. Oi. Men, det blir liksom neste jazzplata som kommer ut nå, og så kommer det ut en duo-plate med meg og Thomas Thorstrup. Som heter Værfast. Så begge de kommer ut nå I år. Til, men, liksom, er det han samme bassisten som på Willow? Nei. Nei. Nei, det danske musikere. Ja. Det AC, Anders Christensen, som Oi. Sykt bra bassist fra ja. Danmark. Mm. Fett. Så hvordan det dere jobber da? Det du skriver du låtene, så går du I studio med de? Eller det... Eller det sånn at du bruker liksom lang tid på å skrive tekster, og så har du en idé, og så har du prøver dere frem, og så lager du en låt, og så... Hvordan funker hele den prosessen med din, da? Altså, alle artister har jo hver sin måte å gjøre på, men hvordan du går frem når du liksom skal sette I gang med å skrive et album, da, på en måte? Sånn I startfasen, sånn som det nå. Hvordan funker det, liksom? Ja, så nå holder jeg på... Det har vært veldig forskjellig prosess da, med hvert album og hvert prosjekt, på en ja. Måte. Men nå holder jeg på med å lage min 11. Plate, eller det er den jeg jobber med men mest da, akkurat nå. Ja. Og da skriver jeg vel egentlig, skriver låter, og så tar jeg det med til banden. Oi. Og så prøver vi det ut, og så har jeg forskjellige sessions og sånn. Jeg har ikke liksom... Mm. Ja, så har vært og innspilt noen demoer på noen låter, og så sitter jeg bare og skriver. Egentlig skulle det være en hel plate på norsk. Ja. Men så jeg gjør alltid noe annet enn det jeg skal. Så jeg liksom, jeg skal skrive på norsk, så kommer det en låt på engelsk da, plutselig. Så nå, ja. Det gøy. Og så har du vunnet masse priser og sånn, eller den her var jævlig koselig, så jeg også nettopp på. Kul tekst. Ja, men takk. Jeg har liksom litt, savner å være I Danmark. Jeg har jo bodd, egentlig vært basert I Danmark. Jeg tenker så langt, trodde at alt var forklart, jeg er fucked. Men jeg er fucked, ja. Jeg skulle reise bort, men tingene... Jeg skulle ikke synge, men jeg støkk. Ja. Ja. Det kulere å si fuck. Og jeg ble støkk. Ah. Der så du støkk. Ja. Jeg ser på face at alle på Tøyen nå I kveld. Tøyen kult, det der du vil være, sant? Tøyen. Ja, det her jeg bor. Ja. Ok, du på Tøyen nå, ok. Jeg bare her I København. Ingen som kan ikke ta mitt navn. Og alle de andre danske da, sikkert, eller hvem de folka der? Ja, det Katrine Winfeld, superkul jazzkomponist og pianist. Du? Og sånn. Ja, bare så det.
Är hon en kjempekul jazzpianist? Ja, Katrine Winfeldt, ja. Vad heter du då? Katrine Winfeldt. Winfeldt, ja. Utgitt julalbums. Det är liksom nedskalert, du bara spelar på sån lite popinstrument då. Men vad är det liksom... Är det... Oj, det är ett instrument I sig själv där. Ja, det är liksom det är producenten min I Danmark, Olle. Alltså jag har ju jobbat väldigt mycket I studio I Danmark. Han har här bara är sån knapp instrument. Det är som en sån grej liksom. Väldigt kul. Det är kul. Ja. Live live. Ja. Men jag kom inte så långt till när volanen slutade. Men var det mens du gick på konservatoriet då? Eller? Nej, det här var alltså jag gick på konservatoriet I eller alltså jag tog en sån först tog jag master I 2000 och vad blir det? 11. Det blir kanske vet hur skrikigt. Och så 2015 så tog jag ja, solist. Oj. Som är postmaster. Men det här men så blev jag signad på Universal I 2017. Men du blev signad på Universal I 2017? Ja. Jag känner men jag signade med management I 2016 så då började jag resa. Jag egentligen flyttade hem till Oslo runt 2015 för att bo här och så ja. Fick jag då en signing med management I Köpenhamn 2016 och började skriva låtar där då. Och så Universal wow. 2017. Och den Köpenhamn var den första låten vi utgav på den labelen. Ja. Mm. Nettopp. Universal har jazz label då eller? Nej, det är bara poppas. Så det är en poplåt. Ja. Shit, grattis. Det är ju häftigt att vara signad på Universal som jazzartist. Ja, det är bara poptingen de är ute I då. Jazztingen är ute I själv eller är det andra ja. Nok. Det är bara det kan tjäna nok pengar på. Eller ja. Men du snakka med mig igår på telefon, då skulle du spela en musikvideo. Vad är det för något? Ja, det är till nästa popsingeln. Jag ska släppa en ny låt då I vad heter det? I om en månad cirka. Som heter Divine. Divine. Mm. Shit. Och det är med vem är med på den? Det är Olle och jag som har på måte lagt den samman. Vem är Olle då? Han är en producent som jag har jobbat massor med. Producent. Okay. Är det producent och låtskriver? Så hur gick den musikvideoinspelningen? Det var skikligt kallt ass. Kallt? Ja, vi var utendörs och filma. Så det var Shit. Det var lite kallt, men det blir säkert fint. nice. Så du håller på fortsatt sån lever du av det att skriva och lägga musikvideor och jobba med det? Är det din jobb liksom? Lever du? Ja. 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 Så tjänar du pengar på liksom spela in och sånt eller på konserter eller på livestreams eller hur du överlever på något? Så någon gång blir jag ju Ja, alltså det tjänar ju att det har varit 50-50 att man på något överlever på tono utbetalningar och ja. Live honorarer då. Mm. Men jag har ja, och så blivit engagerad att skriva ting liksom. Vi har fått lön för att sitta och skriva. Det är väldigt lyxigt då. Så vad är det som är viktigast för dig då I musiken? Vad liker du bäst att spela liksom? Ja. Och när du skriver texter, vad är det du skriver om? Är det om livet ditt eller är det om politisk? Är det något politiskt rätt eller hur är det?
Jeg vet ikke. Altså, jeg synes det gøy å bare skrive låtene sånn som de kommer, på en måte. Og så kan man kanskje legge de bort litt, og så etterpå så kanskje bytte mening av seg selv. Og så blir det mer politisk, mens det egentlig var en kjærlighetssang. Eller... Jeg synes sånt det morsomt, da. At jeg bare lar de leve litt, før jeg på en måte bestemmer helt hva det skal bli, da. Så hva blir ofte tema du skriver om, da? Når låtene kommer? Ja, altså nå har Martin Vinje og jeg skrevet litt musikk sammen, da. I det siste. Ja. Og da har vi skrevet om... Ja, litt mer sånn trøstende sanger som blir sånn happy for at det snart er vår og håper at ting går over, men også ja, mange kjærlighetsting og så noen ganger bare styre unna kjærlighet da. Det er også... Det går jo ikke. Det går ikke an å styre unna kjærlighet med musikk. Det er jo sånn 90% av all musikk er jo om damer eller menn som er kjæreste. Altså det er sånn nesten alle låter handler om kjærlighet på en eller annen måte. På en eller annen måte gjør de det. Ja. Så ikke hat da, det er jo også kjærlighet på en eller annen måte. Ja, i København, så er det jo, den handler jo ikke om kjærlighet da. Men helt til slutt i sangen så er det jo, fordi alle er to eller noe sånt. Så det er jo, sniker seg inn i alt. Ja, shit. Så hvordan er det oppe på Olip nå? Er det folk der fortsatt og jobber, eller er det liksom stille og rolig, og folk gjemmer seg hjemme? Og er det liksom folk der? Det er rolig, altså folk kommer jo inn og jobber på hvert sin rom, på en måte. Men det er veldig glad for at jeg har et sted å dra, da. Altså sånn der, sånn som jeg prøver å... Jeg meldte meg på DPU nå som det ble lockdown, liksom. Ja. Og... Det å prøve å sitte og jobbe med sånne ting hjemme er jo helt håpløst for meg. Ok. Man er liksom vant til å sette seg på en kafé eller komme seg ut. Så, så det er veldig digg da. Mm. Men jeg har jo fullt øvingsrom her hjemme også. Hvis du ser, så her er det sånn. Her okay. Og... Åh! Digg! Så det hadde jeg egentlig sett på Olyp da, men det er jo alltid opptatt sånn at jeg må ha et piano her jeg kan bruke når jeg er hjemme. Ja. Det var en idé og rommet er boka. Men så det er derfor jeg lurer på om jeg skal gjøre Rhodes da, og så har jeg en kontrabass her. Oi, satan. Så det, jeg kjøpte meg det karantene-konsept da. Spiller du på den? Ja, eller jeg begynte på det i høst, så begynte jeg å spille bass. Så du kunne basically tatt opp den og spilt en låt for oss kanskje nå, ish? Typ, eller er det... På bass? Ja. Nei, det tør du ikke. Nei, men digg da. Så du synes det er bedre å være på Tøyen enn i København? Er det digg å komme hjem? Sånn sett? Nei, jeg savner København, ass. Jeg gjør jo det. Ja, det gjør det. Det er jo fint å være her på Tøyen også, men... Jeg savner jo Danmark. Liksom. Jeg lurte jo også på om jeg skulle dra dit hver der en måned. Kanskje. Jeg vet ikke. Men så nice da. Jeg føler sånn København er sånn paradise. Det er sånn serie med noe sånn kjærestegreier fra København. Og hva heter den? Det er bare sånn folk som sykler rundt, og det er grilling i park og tur på Tivoli på en måte. Du er liksom sånn der, jeg føler du er liksom den der, du er så sjukt sånn der, den dama som elsker sånn typ piknikk og jazz og sånn god mat og sånn øl sent på kvelden hvor folk bare sitter og griller. Og du bare elsker det på en måte. Ja. Ja. Ja da, det er jo veldig mye. Ja. Så da, du gleder deg sikkert til sommeren. Jeg gleder meg så sjukt til sommeren. Det blir dritbra. Ja. Ja, absolutt. Ja, nice. Mm. Jeg føler du har hele den viben av at i musikken din nå, og alt du lager, så er det veldig sånn der, det er veldig den der piknikk og jazz og grilling og kjærlighet.
kjærester, nyforelskelse egentlig, og sånn down to earth tur på enga, liksom noe sånn der hunder som løper etter og ned til stranda, ut og svømme liksom, og bare kaste klærne liksom. Det det du tenker på ofte når du skriver musikk? Ja. Ja. Det må jo være det. Ja. Hvis man skal forstå deg da, som artist, så bare sånn forstå hvor du får inspirasjon fra, det sånne type minner, sånn sommerminner og kjærlighet og forelskelse liksom? Ja, det vel det ofte. Mm. Det jo, ja. Mm. Ja. Mm. Så koselig da. För att det inte var så god svar på frågan. Jag kommer just bli så sur ut av sån här lockdown period och så här sån här. Ja. Ah, det är såna ovanliga ting som sker. Ja. Men därför är det digg att jobba med musik då. Jag började så spela in lite låtar på i Sofien Myr och så är det sån studio där borte. Jag har varit lite tre inspelat och All right. Alltså. Det är lite gøy. Det hörs. Vad gör du nu egentligen? Du har ju flyttat ut av Oli på fullt hemmastudio. Ja. Ser ut. Jag har en sån Nord och har en vinylplattspelare då. Hör på Tore Brunborg och Steinar Raknes. Morra mi köpte den. Nå. Fett. Nice. Är den bra? Ja, det är fint. Jag spelade med Tore Brunborg på bursdagen till fattern nu I höst. Ja. Som överraskelse för faren min spelar saxofon. Så kult. Och spelade någon av mina låtar. Det var extremt gosligt. Och så jag har faktiskt spelat in en platta I Köpenhamn så här. Bilden är från Oslo då. Hör du mig? Ja, kult. Och så är det ja. Det spelat in I Village Recording. Har du varit där? I Danmark? Nej. Jo, Köpenhamn. Ja, det är där vi har inspelat Willow-plata jo. Ja. I The Village. Village Recordings. Ja, hos Thomas Bang. Hos Thomas Bang. Ja. Kult, ja, men det där vi har inspelat vår platta. Det är väldigt bra då. Yeah! Fett! Det var otroligt fint studio, syns jag. Absolut. Så du har da, ja, för där har du spelat in Willow, ja. Ja. Det var så Ah, fytt I grisen. Ja, det är skikligt fint, ass. Ja. Ja. Jeg har tenkt å lage en ny plate med den gjengen der også. Men det forutsetter bare at jeg drar til København, da. Da det litt. ja. Men sånn her, ja. Samarbeid. Jeg vet ikke, noen jeg dritflinke på det, men jeg... Ja. Må jo ha Thomas Wang bak spaken her, på en måte. Ja. Han har jobbet med Miles Davis. Det sant? Ja, det sant. Han hadde en bok som var signert til Thomas Wang fra Miles Davis. Og Miles Davis skriver My dear friend Thomas Wang. det lettest da. Ja, dritlettest. Men så gøy å bli kjent med, for jeg føler ikke vi liksom har preika sånn ordentlig, selv om vi har delt studio. Ikke vært det samtidig på en måte. Nei, vi har aldri vært der samtidig. Nei. Nei men kanskje vi kan ende opp der samtidig en gang? Absolutt. Det kan vi se. Nå har jo Ane kjøpt Rhodesen min, så nå kan ikke jeg spille på den lenger. Men ja, det samme av det. Ja. Men hvor det du holder til nå da? Nå holder du til I... Jeg I Lillehammer, egentlig, men... Jeg har lyst til å kjøpe meg en leilighet I Oslo, men det krever at den podcasten her blir jævlig famous, og at jeg kan tjene dritmye penger på den. Fett. Ja.
Men ja. Hva, har du masse penger? Kan du kjøpe en leilighet til meg liksom? Nå? Hvis du selger det pianoet. Så selger du pianoet? Ja. Det veldig dyrt piano da. Så... Mm. Men ja, hvis du tilfreds med sånn telt eller ja, jeg egentlig det jeg tilfreds med telt herregud men altså, det sånn der mikrohus da eller sånn der hva heter det, tenger en husbil og, hva sier du, livet? Og kan også ha en husbil, eller noe sånt? Husbil, ja. Mm. Det er jeg ikke inn på. Det litt sånn tiny house. Vet du hva det er? Ja, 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 ja. Det er det jeg mente. Ja. Jeg har lyst til å bo i et tiny house. Men ja, det, for da, det er liksom hvis man ikke har nok penger, sant, så kan det være litt sånn smooth. Hvis man skal reise og jobbe, på en måte. Åh, det var litt kjent. Men men har du så snakke om kan vi gå inn på noen av låtene dine for eksempel og liksom preike litt om hva de handler om sånn? Har du lyst til å dele vi spiller bare... noen låter og sånt eller? Hvordan det vi ja jeg veldig rask på det skjønner du jeg har Hvor det ja så ja hva, hva din favorittsang som du har lagd ever som ligger ute ja. Mermaid song är väldigt kul då. Alltså en mermaid song och Köpenhamn syns jag kanske är det kulaste. Men Köpenhamn. Ja. Var är den då? Den är mermaid song. Här. Ja, inte den men nästa platta. Där. Ta den plattan innanför där. Där. I've been waiting many days. Hører du det her? Ja. To become a mermaid And I've been swimming quite a lot To improve my skills But every morning I wake up I am still just a normal girl Well neither have I shell Or a fin da do da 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 do da da ba da ya da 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 ya da ya da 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 ba ba da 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 Jeg synes i hvert fall den ganske kul. Hva handler det om da? Det handler om, å, om ja, akkurat det du sa I sted da. Du bare, se for meg at du bare vil løpe ned til stranden og bade, eller hva det var du sa. Ja. Det handler om da jeg ja. Tror at man liksom blir en havfru når man blir stor. Ja. Ja. Men den jeg egentlig litt lei av å spille. Jeg har spilt den så mye live, så da jeg Men den veldig kul sang, da. Men det så... Jo, hvis du sjekker ut, liksom... Hvis man går inn på Spotify på meg, så ser man jo livet Foyn Friis, hvor det ligger det meste. Men det også livet med to i'er, så ligger det som mer poppa. Åja. Mm. Og jeg uten Foyn Friis. Ja. Så, sånn. Ja. Det også deg? Ja, det meg. Det jo København på en måte I produsert versjon, da. Vi hører på den. Kom den nå? Kom den nå? Ja. Jeg synker så lavt. Trodde at alt var forklart. Men jeg født. Ja, det den, ja. Jeg ville reise bort, men pengene fløy alt for fort. Og jeg ble støkk. Fett. Og det jeg ser på face at alle på tøyen nå I kveld, var jeg
den skikkelig produsert på noen universum? Veldig. Ja. Absolutt. Så jeg... Men så livet veldig forskjellig fra livet på en fris. Det to helt forskjellige verdener, egentlig. Ja, og nei. Altså sånn... Det jo meg som synger, på en måte. Jeg har Ole og Olle. Det Ole. Ja, og det Ole. Det Ole Mofjell, ja. Mm. Ja, så, ok, så hva gjorde at du... Her har plutselig fått en pris igjen, da. Ja, stemmer. Og der. Men hvordan føler du at du hadde... Hvorfor fikk du lyst til å lage livet, på en måte? Nei, det Universal sin idé da, at du skal ha flere navn. Okay. Jeg snakket med Kim, som har K-I-I-M i går. Ja. Nei. Han jo veldig pop da. Ja. Den låten her. Dritbra. Han har vært med Melina. Han var jo med på Eurovision og sånn. Ja. Det så jeg på. Ja, skjønner jeg. Det gøy, da. Ja, det Du har ikke gjort så mye forskjellig, og så bare bruker du alle tingene dine så jævlig smid. Hvem, jeg? Ja. Musikk overalt, liksom. Men snakk litt om den plata her, da. For den det faktisk, det min favoritt. Den synes jeg dritfin. Ja, men så kult! Nei, men den jo en plate vi innspilte i 2000 og... Ja, rett før jul 2016, tror jeg. Ja. Og så første plata som jeg ga ut på eget label, da. Ok. Så startet Foyn Records og utgaven. Og det var egentlig en plate som begynte med at jeg var på en turné i LA i 2013. Nei, i New York i 2013. Ok. Og da spilte jeg med Nikolai Hess. Og så skulle vi spille med Thomas Morgan, som en bassist. Så startet vi et band, Daniel, Nikolai, Thomas og meg. Og så spilte vi noen konserter, og så skulle vi innspille denne platen, fikk vi mange støtte til å gjøre den. Men så kunne han Thomas Morgan aldri innspille, da. Eller han er sykt busy, liksom. Ja. Så til slutt så tenkte vi, greit, vi bare spør AC, som er det super, superbra bassist i Danmark, da. Og innspilte den plata. Og jeg kom rett hjem fra turné i Tjekkia med Lobu Sokup. Så fikk vi med han på klarinett og saksofon på noen låter. Og det jo en halvveis, liksom, standard. Jeg har ikke skrevet alle låtene. Jeg har skrevet halvparten av de. Ja, det noen standard. Det noen standards innimellom. Har du mye med Siril Malmedal dag å gjøre? Malmedal? Vi gikk på skitur her i forrige uke. Ja. Hun har også coveret akkurat den her. Tror jeg? Ja. Det en dødsfin låt. Absolutt. Jeg tror Brad Meldau har en... soloversjon. Den her har jeg hørt jævlig mye på. Har du hørt den versjonen her? Nei, det tror jeg ikke. For den melodien der er så syk sånn, i mine ører så det bare sånn, og så det så fett at dere sangere legger tekst på det. There's a saying old that love is blind. Men det samme låta? Det her verset, altså introen. Og så begynner det på sikkert den. Og for den melodien som sånn... Den kommer senere, da. Den kommer snart. So I'm going to seek a certain land I can in my... Looking everywhere, haven't found him yet. He's the biggest thing I cannot forget. Whoa.
lenge. I'd like to add his initials to my monogram. Tell him where is the shepherd for this lost lamb. There's a somebody I'm longing to see. Oh. I hope that he turns out to be someone who wants me. Oh, that's fint. Takk. Ja, det er helt nydelig, Liv, altså. Du må... Har du noen sånne tips til når man skal høre på musikken din? Når passer det liksom best? Men den Willow jo sånn at foran peisen chille vibe, da. Søndag morgen, eller på kvelden med glass rødvin, jeg vet ikke. Det veldig sånn... Det tror jeg. Jeg tror det. Men har du alt på vinyl? Har du gitt ut alt på LP eller sånn? Eller det... Jeg har faktisk bare to på vinyl, tror jeg. Aldri. Eller tre. Husker ikke. Ja. Okay. I hvert fall With Strings og With Aarhus Jazz Orchestra på vinyl. Ja, nice. Mm-hmm. Ah, shit, fett. Det dødskult å bli kjent med deg. Det noe du har lyst til å si til folk som hører på musikken din? fans, hva har du lyst til å si til fans da? Nei, det bra at jeg hører på musikk og sånn. Og følge med, det kommer snart ja, to nye jazzplater I år da. Og så, ja. Ja, hva det, og de kommer når da? Det vet jeg ikke enda. Den ene, jeg tror, altså sånn, det ser ut som at det kommer noen singler nå på våren, og så kommer den I hvert fall ut I september. Okay. Ja. Mm-hmm. Og det må vi glede oss til. Det blir bra. Ja, det blir bra. Det samme som det samme ånden som det vi har hørt nå, på en måte. Altså, den ene plata mer liksom swing-jazz, på en måte. Mens Willow så vi jo veldig sånn, holder oss langt unna swing. Vi har bare en eller to låter som så det blir, ja, men det liksom samme. Mm. Ja. Ja. Litt mer jazza univers, kanskje, på en eller annen måte. Det kult. Ja. Men, Og så skal vi jo innspille plate med den gjengen vi begynte med å høre på. Den bakårsbandet. Ja. Vi har fått med støtte. Magnus. Ja. Så vi har fått støtte til å gå I studio og innspille en plate. Så da skal vi gjøre det. Når da? Altså planen var å innspille den nå I studio stengt på grunn av covid, så vi bare venter litt for løpet. Men det altså dine låter? Nei, det mest standard. Hva sa du? Men det mest standard. Det en gammel jazzstandard. And I find you spinning round in my brain. Like the bubbles in a glass of champagne. You go to my head like a sip of sparkling burgundy brew. And I find the very mention of you in a kicker of a jolly
for two. The thrill of the thoughts that you might. Oh. Ja, det må folk ta og sjekke ut når de har tid, holdt jeg på å si. Men du, hvor den havner den podcasten, og når? Det på Spotify, eller det liksom... Ja, det på... Ja, det på YouTube. Ja. Nå. Nå? Ja, vi live, liksom? Ja, det 5 minutter unna live. Det er ikke langt unna. Ja, det ikke langt unna. Så, men dritkult, Live. Det noe, har du lyst til å gi en shout-out? Det noen du har lyst til å nevne? Hvis du velger å legge det ut, da, vi kan slette det hvis du ikke har lyst til at det skal ut. Jeg vet ikke. Man må jo, eller, det jo litt kult å nevne at jeg skal slippe en ny single med et prosjekt som heter Rykte, som blir veldig kult. Det kommer snart. Og en ny single med Live. Ja. Jeg vet ikke, det jo jeg regner med at det kommer til å være utrolig mye musikk som kommer ut nå, for alle har jo bare skrevet masse liksom. Men ja, det blir i hvert fall spitt ut litt. Jeg har laget masse ny musikk i løpet av siste året. Fett. Det gleder jeg meg til å høre i hvert fall. Men hva tenker du om bare jazz og sånne lagt ned her? Det synes du kjipt? Eller får ikke lov å gi ut noen musikk der på en måte? Det må jo åpnes igjen. Det bare helt... Jobbet du der? Hvor lenge da? 1,5 år. Frem til for nylig liksom, eller på lenge siden? Frem til 2019. Ja. 2019, ja. Ish, ja. Men, så, men ja, fordi det da det liksom Big Dipper da, du skal, hvis det fysisk på en måte gi ut, hvis det blir, ja. For da finnes det ikke noen sånn ordentlig CD-jazzbutikk i Norge, eller i Oslo lenger. Nei, ikke sant? Det jo helt krise. Du må jo, jeg håper det åpner noe annet, liksom. Som... Mm. Det egentlig det. Men så ja, men det man finner jo alltid måter å løse det på, så det går jo bra, tenker jeg da. Så man bare går litt sånn fremover med ting. Kanskje? Ja. Det kjipt, jeg har vokst opp med bare jazz, på en måte, og jazzmusikk. Det er veldig fucka. Pappa dro liksom... Pappa dro jo da han skjønte at jeg ville bli jazz-vokalist, så dro han på bar jazz og spurte Bodil Nilska sånn, datteren min vil synge jazz. Hva skal jeg gi henne? Så kom han hjem med en sånn stav. Ja. Med plater og bare, hør på dette her, Liv. Hør. Masse bil ja. Ja. Det mye grunn til at vi holder på nå, tror jeg, faktisk. Det jo det. Det var jo Bodil som hadde stått tilbake ut som, du må gjøre det her. Ja. Det er litt sprøtt å tenke på. Ja. Mm. Absolutt. Men det er jo en fint liv, det, egentlig. Det våre liv, da. Ja. Det klart. Ja. Men, cool. Det noe mer vi skal si? Noe du... Opp og fram. Alle må høre Liis Live Foyn Friis. Kos dere med den samtalen her. Ja. Det jo bare lettvis. Det veldig hyggelig å bli kjent med deg også. Prate. Komme på podcasten din. Det kult da, at du gjør det for å liksom, ja. Snakke om musikere og hva folk holder på med om dagen. Det veldig bra. Inch. Ja, jeg prøver, liksom. No, skjønner du? I try, you know. Folk til å se alt det fine og gøye og morsomme som skjer, som mange ikke vet, som mange ikke får med seg. Tenker jeg det viktig å vise det til verden, egentlig.
fine og flotte dere dere gjestene mine. Ja. Yes. Det heldig sånn sett, som får lov å være intervjuer. Jeg håper ikke Thor Hammerø begynner å sende meg saksøkings-mails eller noe sånt, for da, da jeg fekt. Da jeg fekt og støkt I København, holdt jeg på å si. Nei, ja, det går ikke bra. Sats på det. Ja, kult, men bare let me know hva som skjer da, så skal jeg følge med og... Så følger du med på podcasten videre. Så det masse kule gjester og morsomme intervjuer fremover. Kul. Yes. Det blir dritbra. Ja. Yes. Ok. Det var kul. Takk. Så må nyte lørdagskvelden. Alle sammen. Yes. Enjoy. Og ta vare og sjekke ut livet på en pris. Det blir bra. All right. Ja. Ciao.